De som følger sinnssyn vet at jeg har hatt et lengre prosjekt hvor jeg utfordret meg selv i kristne miljøer. Tidligere var jeg en harnakateist som ikke klarte å diskutere religion på en sivilisert måte. Jeg måtte skjerpe meg, og jeg forsto det. Derfor forsøkte jeg å innlemme meg selv i kristne menigheter for å bli bedre kjent med de troende perspektivene på alt fra meningen med livet, hva som skjer når vi dør, og hvorfor vi befinner oss på denne lille kloden i dette uendelige universet. For meg ble dette en spennende reise i nye ideer og et møte med egen arroganse. Alt sammen skrev jeg ned og utga i bokform under tittelen Psykologens journal. I dagens episode skal du først få høre et lite utdrag fra denne boka. Jeg har meldt meg på en kristen sommerleir, eller en slags kristen foredragsfestival, hvor jeg må jobbe ganske mye med meg selv. Poenget med denne lille historien er å si noe mer generelt om sterke følelser, og dernest komme med noen tips om hvordan man kan håndtere følelser på best mulig måte. Overordnet sett skal episoden handle om følelsespsykologi, men innledningsvis skal jeg reflektere over følelsen av harme og hvorvidt det er sunt å utagere aggressive følelser i form av banning.